Han er ikke like høy som de andre. Hei alle sammen. Mitt navn er Zishan Shah. Jeg holdt på å si god kveld, men det er faktisk ikke en god kveld, dessverre. Jeg ønsker først å takke alle dere for å ha stilt opp her i dag. For å markere fred, for å fremme kjærlighet og sørge over tapt liv. Dere må ikke tro at denne markeringen er en dråpe i havet, for det er den ikke. Det er slike ting som dere står for, som gjør at det skapes harmoni i verden. Husk det. Det er ikke å benekte at terroristene enda en gang har rystet oss. Folk bekymrer seg for sitt liv, bekymrer oss for våre barn. Vil våre barn vokse opp i et samfunn med menneskeverdien intakt? Vil våre barn vokse opp i det hele tatt? Men den morgendagen vi bekymrer oss for, må vi begynne å forbedre i dag. Jeg har noen spørsmål, og jeg ønsker at denne appellen skal være at dere skal ta del i denne appellen. Først ønsker jeg å spørre, hvor mange av dere står her i dag fordi dere er etniske nordmenn? Hvor mange av dere står her i dag fordi dere er muslimer, fordi dere er kristne, fordi dere er jøder, eller fordi dere er hinduer? Kan dere rekke opp hånda? Ingen. Det er det jeg hadde håpet på. Vi har arrangert denne markeringen, ikke som muslimer, ikke som nordmenn, ikke som barn av innvandrere, men kun som mennesker og basert på menneskelige verdier. Det er derfor denne markeringen har blitt arrangert. Vi skal ikke stå her og beklage for det som har skjedd. Fordi dette har rørt meg like mye som det har rørt deg, like mye som det har rørt de i Paris, og like mye som det har rørt de i USA, eller England, eller hvilket som helst land. Men jeg har lyst til å gjøre noen ting klinkende klart i dag. Og det har jeg lyst til at dere skal ta med herfra. Terrorisme har ingen religion. Terrorisme har ingen tro. De har ingen lovbok, og de har ingen gud. Ja, de kaller seg for muslimer i form av IS. De kaller seg for kristne i form av Anders Breivik, Ku Klux Klan. De kaller seg for hinduer, de kaller seg for jøder. Hitler, Stalin. Men i realiteten er de ikke engang mennesker. Terrorisme rammer hvem som helst. Nettopp fordi de ikke har noen tro, ingen lovbok, ingen Gud, så rammer de hvem som helst. Det rammer muslimer i Syria. Det rammer jøder i Tyskland. Det rammer unge og ambisiøse mennesker på Utøya. Det rammer små barn i Pakistan, og det kan ramme hvem som helst. Sist så har det rammet uskyldige mennesker i blant annet Paris og Beirut, som har fått veldig mye fokus. Liv har gått tapt, og listen over skadde er lang. Men terroristenes handling eller formål stopper ikke der. Deres formål er ikke bare å drepe og ta liv. Deres formål er det som skjer nå. Deres formål er å spre frykt i samfunnet, det er å spre splittelse i samfunnet, det er å spre fordommer i samfunnet. Det er deres mål. Da vil jeg spørre dere, skal vi la terroristene nå deres mål? Og jeg ønsker et svar fra dere nå. Nei! Hvem er det egentlig som ble bommet og skutt på fredagskveld i Paris? Var det folk i Paris? Nei, det var hele menneskeheten som ble bommet. Det var alle menneskeverdiene som ble skutt i filler den dagen. Hvem sine 132 barn var det som ble skutt og drept i Pakistan i fjor? Var det bare barn til folk i Pakistan? Nei, det var alles barn. Det var deres barn, det var mine barn, det var hele menneskehetens barn som ble skutt den dagen.
Terror sitt mål er hele menneskeheten. Terror sitt mål er menneskeverdier. De ønsker å forvandle kjærlighet til hat, samhold til splittelse, medmenneskelighet til egoisme. Og terror sitt mål er å forvandle fred til krig. Skal vi la dem nå sine mål? Nei! Nei. Terroristene kommer til å vinne hvis vi blir splittet. De kommer til å vinne hvis vi begynner å frykte hverandres nærvær. Terroristene kommer til å vinne hvis vi blir like kaldblodige som dem. Så svar meg, skal vi la terroristene vinne? Nei! Hvordan skal vi da vinne? Vi vinner hvis vi holder sammen mot terror. Vi vinner ved å stå for at alle menneskeliv er like mye verdt. Vi vinner hvis vi fortsetter å hjelpe hverandre, stå opp om hverandre, og ikke minst ikke frykte disse monstrene. Jeg ønsker å avslutte denne markeringen med noen flere konkrete spørsmål, og jeg vil at dere skal skrike så høyt dere kan, svare så høyt dere kan, slik at alle terroristene som er rundt omkring i verden får et klart og tydelig svar. Burde ha skrevet på samme side. Nei, nå skal vi... Der. Tilbake til at dere skal gi et klart og tydelig svar. Skal vi la samfunnet vårt bli slik terroristene ønsker? Ja eller nei? Skal vi la terroristene vinne over oss? Nei! Skal vi frykte disse monstrene? Nei! Skal vi stå sammen om terror? Ja! Vi er går herfra i dag, sørgende for de livene som har gått tapt, men med håp i mitt hjerte. For jeg er sikker på at dette samholdet her kommer til å føre til at vi skal beseire dette. Sammen er vi sterke. Takk for meg. Ja! Kveldens siste appellant er